Så fyller man bra på innlegget, men Sånn har en ny mulighet her. Tredje muligheten her fra Sånn. Og der det da, gjør det! Den, ikke sant? Og den der også en klar offside-posisjon. Et av de tyngste flaggene noensinne, Nilsson, for den kommer side. Mester Ronaldo får plukke opp den like før den passerer sidelinja. Slår inn. Fred. Da prøver skudd i Fred, og det bra forsøk også. Av Brassen. Da Loris. Langskudd fra Fred. Han får mye tid, for stort rom her. For... Der står Bruno Fernandes, løfter den inn igjen. Står helt alene da. Men, han har slått igjennom Jong-min Son. Avslutt igjen for en... Der tenkte jeg, her blir det 1-0 hvis ikke De Gea gjør en bra redning. Det er vant. Kun få et innkast på det oppspillet der. Indre løperrolle. For sent inne. Så det er til å si på at... Bruno Fernandes. Til Ronaldo! Det er world class. Det er høyt da. Så kommer den passningen fra Fernandes. Det er langsen. Se hvor bra trøkk han får i den kula der.